kvinne, delvis avkledd. Mellom 15 og 25, drept. Trolig kvælt, synes jeg ser merket etter kvælning. Har nok ligget her i stund. Hun jenta som ble funnet drept på campingplassen. Politiet har feil mann. Du kan jo ikke bare påstå det. Han har feil profil. Kvann, det går en jævla gjerningsmann rundt, som har drept før, og som kommer til å drepe igjen, med mindre noen begynner Nå å gjøre jobben sin. Nå hører du på meg. Du er ikke en del av denne etterforskningen. Du holder deg unna. Jakter bare om ID. Politiet gir her ringgrøft låter. Jeg bare liker ikke at hun kommer. Hun faen meg bare trøbbel. Jeg lurer på hvordan det er. Hvordan er det å være så sårbar? En gjerningsmann er jo ikke noe statisk. Han er ikke den samme i dag som han var for 15 år siden.